Hei, velkommen til Vivis webkurset. Jeg skal vise deg hvordan du kan bruke dine sketsjpenner eller andre typer penner til å sette i maskinen. Og det spiller ingen rolle om du har en Curio, eller om du har en Cameo, eller om du har en Portrait, eller hva du har. For det man kan gjøre, det er at man bytter ut kniven mot en sånn penn som dette her, for eksempel. Dette her er Silhouettes egne sketchpens. Den tar av korken, så ser du at det er som en vanlig penn. Den setter man da i sånn, i stedet for kniven. Og bare vri fast. Sånn. Så det maskinen gjør nå, det er at i stedet for å skjære, så kommer den til å tegne. Jeg har ingen sånn sort akkurat nå, men kanskje jeg skulle hatt en vært finere med svart. Ja. Vi tar den så lenge. Ja. Så i skjæreinnstillingene så legger du omtrent som om du skulle ha skåret ut, eller bare at du velger en penn i stedet for kniv i innstillingene. Og her kan man jo da, nå skal jeg skjære ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tags, juletags. Sånne til- og fra-kort som du kan henge på julegavene. Og på noen av de så skal jeg skrive god jul, og så skal jeg ha med en engel og litt hjerter og sånt. For man kan jo faktisk både få den til å tegne først, og så kan man få kutte alle tagsene etterpå. Så jeg skal først velge det som her blir svart, altså teksten. Eller lilla blir det jo nå da, det ligger sånn svart i programmet. Sånn, så skal den få... Så i innstillingen her så velger jeg cardstock. Og så velger jeg da, når jeg dobbeltklikker på der det står cardstock, så kommer det opp litt lenger nede, og så kommer det opp en kniv. Og da bytter du bare kniv mot der det står penn. Sketchpenn kanskje det står. Jeg har ikke mitt på engelsk akkurat nå, men jeg tror det står, enten det står penn eller det står sketchpenn. Så velger du den da i stedet for kniv, og så er det bare å sende til Silhouette. Så skal vi se om den skriver pennen med den. Dette er jo veldig bra om du ikke synes at du skriver så pent, for eksempel, eller du ikke har en sånn her gummistempel eller noe som du kan stemple noe fint med. Så kan du jo bare skrive en tekst i studio, og så får maskinen til å skrive det fint for deg. Og så kan man jo da bytte ut disse sketsjpennene mot vanlig penne. Enten kullpenn, eller en sånn her litt tynnere, med sånn litt tynnere spiss på. Eller tusj, eller glitterpenner, eller hva man nå har for slags penne. Men da må du ha en holder til den. Og dette her er Silhouettes egne holdere. Til den så finnes det 3 forskjellige størrelser på ser du, disse her er det jo hull rett gjennom. Det er det også på den her. Og pennen skal ned i her. Men for at ikke den skal sitte helt løst vinglete her, så må vi ha i noen av disse her, 3 størrelsene.
Da tror jeg at det skal vi se, hvilken det var som passet til den. Setter i den blå, der gikk ikke pennen gjennom. Setter i den grå. Der gikk han gjennom, og så går han helt ned der. Litt ufokusert her, skal vi se. Man kan få til å fokusere rett. Der kom den. Så den her passer jo der. Den skal kunne gå gjennom, men den skal ikke gå for langt ned helst da. Når du er fornøyd, så tar du også skrur den fast her oppe. Jeg skal bare teste den. Jeg ble faktisk litt usikker på hvilken jeg skal ha nå. Den får ikke gå for langt ned. Der ble den litt for glatt. Og da er det den grå som passer best til den. Så da tar jeg bare og skrur den fast her. Så setter jeg pennen i. Trodde jeg. Det var feil størrelse likevel. Det var jo litt teit da. Skal vi se da. Hvilken jeg hadde. Det finnes også en metallholder som man kan kjøpe. Den finnes på en amerikansk side. Så har de en sånn der metallholder, der du ikke behøver å hoppe og bytte sånne forskjellige. Da tar du bare, setter den i, og så har du en skrue på siden her som du skrur fast pennen med, som gjør at den sitter fast. Det er nok et litt smartere system, tror jeg. For dette her, det er jo bare sånn der, det må passe akkurat. Sant? Setter du den i her, og så får du da sjekke at den ikke ligger helt mot papiren, eller nå ligger den faktisk litt nedenfor kanten på matta, eller på papiret. Den får ikke ligge så langt ned, for gjør den det, da kommer den til å dra enten ødelegge spissen på pennen, eller så kommer den til å dra en svart strek hele veien. Så det gjør at jeg bare setter den litt høyere, selve holderen her litt høyere opp. Og så skal det da et mellomrom her imellom, som omtrent tilsvarer et bankkort, kredittkort. Så, nå har vi fått i pennene, så skal vi se, og da får den da bytte i skjæringsstillinger igjen. Til no cut på den teksten, for den var jo ferdig. Og nå skal jeg skjære ut eller tegne en engel i svart. Så da får jeg legge bare engelen som cut. Og så er det jo samme igjen da. Sjekk at du har at det er pennen som er valgt. Og så send til silhuett. Om man da har stilt din penn rett, så kommer den til å tegne litt jentene. Og det gjorde den. Og så kan man jo holde på å bytte da, mellom masse forskjellige penner. Nå skal jeg ha hjerter, så tar vi rød penn. Og så samme igjen da, at du legger den nå engelen som ingen skjerning. Det er no cut. Og så legger den da hjertene som jeg vil ha nå. Legger jeg som cut. Så at da tar den bare de. Og den fungerte ikke noe særlig bra. Den var kanskje tørket litt. Det er som sagt ikke helt optimale, disse Silhouettes egne penner. Det er faktisk litt kjent for å være litt dårlig. Så jeg vil jo rekommendere at du bruker egne penner inn. Selv om
blir bedre nå, når jeg fikk tegnet litt med først. Ja, den blir litt bedre. Og så kan vi da bytte til kniv. Den hadde jeg her. Og så får jeg legge alle tagsene som cut, og alt annet som ingen no cut. Altså ikke at den ikke skal kutte det igjen, skjære det igjen. Så, og så tar vi og sjekker at den faktisk ligger rett allting. Sånn. Og så får jeg da bytte til i programmet til der det står cardstock. Og bytte til kniv. Og her er det da enten automatkniv om du har Cameo 3, eller om du ikke har Cameo 3 eller har en annen slags kniv, så får du da passe på å stille kniven på rett. Nå står det at den skal vokse på 3, det kan være litt si og sånn noen ganger. Det spørs jo hvor tjukk cardstock du har selvfølgelig. Og så tar vi da og sender to silhuett. Og så får vi se om man skjærer ut noen tekst. Og noe med litt ferdig motiv på. Det er en ganske rask og enkel måte å få litt juletekst på. Man bør ikke engang skrive på det. Men ikke det, man kan jo legge tekst på hånden. Og så før jeg tar den ut av maskinen, så sjekker jeg alltid at den faktisk har kuttet helt igjennom. Det hadde han gjort. Så, voilà. Ferdig tags med dekor. Fint, da. Ja. Så, test igjen dette. Og lykke til!